Hallo så folkens, og velkommen tilbake til min kanal. Nå jeg faktisk på vei for å møte Lisa Teige, aka Eva i Skam. Man kommer liksom ikke unna det, man må bare si det. Og vi skal snakke om den nye kinofilmen som hun er aktuell med, som heter Battle. Det er en ungdomsfilm, en dansefilm, og jeg har sett traileren så vidt litt. Så i dag så tenkte jeg egentlig at vi skulle møtes, danse litt. Jeg visste nemlig ikke at Lisa drev med dans, og er flink på det. Så jeg har lyst til å bare snakke med Lisa litt om både hvordan det var å være med i filmen, men også snakke litt om tematikken i filmen som er viktig, eller som jeg synes var viktig da. Det å på en måte ikke tørre å være seg selv og føle at man lever et slags dobbeltliv. Kom, så går vi og møter deg. Nå har jeg fikset dansesal, se her, til meg og Lisa, så vi kan danse litt. Jeg håper liksom at hun kanskje kan vise meg noen moves fra filmen. Men nå er Lisa her. Nå ble jeg nervøs. Hei! Nå har jeg endelig finnet Lisa! Jeg har jo sett traileren på filmen din. Ja. Jeg fikk litt sånn Save the Last Dance-vibes. Har du sett den filmen? Er det den med tango? Nei! Og blir hun da litt mer street og greier da, og så blir hun liksom introdusert for det og blir litt forelsket, bla bla bla. Jeg tror jeg har sett den. Er det litt i samme landskap? Ja, det går litt over hiphop, ja. Ja, du gjør det! Yes! Kanskje du kan lære meg noen moves fra filmen? Om du husker noe av det? Jo, jeg husker. Ja, du gjør det? Ok, ja, men da gjør vi det i dag, og så skravler vi litt og sånn og koser oss. Ok! Det handler om Amalia. Så går hun på Valkyrien, videregående, på danselinjen. Og der kommer det en mulighet opp om å komme inn i et dansekompani, som hun har veldig, veldig lyst til, som er utlandet. Så det er jo skikkelig sånn, det blir veldig sånn konkurranse i klassen der. Og så kommer hun hjem en dag, og så kommer faren og sier, Amalie, vi er nødt til å gå. Faren har gått konkurs, mistet alle pengene, og de må flytte over til østkanten. Og alt skjer veldig sånn brått, så hun får helt sånn sjokk. Og så er det jo litt vanskelig å si dette til vennene sine da. Det er jo en veldig stor forandring for hun. Så det byr jo på litt forskjellige utfordringer da, rett og slett. Ja, det å være litt sånn... Kanskje ikke tørre å være seg selv helt og sånt, eller? Ja, og si hva som skjer. Hva er det som er greia her nå? Dette er når Mikael lærer med Amalie og danser hiphop. Ah, første gangen liksom. Fordi hvilken bakgrunn har egentlig Amalie? Hun er også moderne. Amalie i filmen. Ja. Hun føler kanskje at hun ikke kan fortelle liksom hvem hun egentlig er. Har du selv følt på det også i ditt eget liv noen gang? Jeg tror jo kanskje uansett hvem man møter i livet så er det liksom viss informasjon man kanskje sier akkurat til den personen, for jeg tenker at det kommer til å være interessant for den personen. Det er ikke sånn at jeg forteller absolutt alt om meg selv med det første. Jeg tror jeg kjente på når jeg flyttet til Oslo når jeg var 16, så var jeg veldig sånn, dette her er meg og jeg skal bare kjøre på. Men så kommer du til en by og du kjenner ingen. Man har jo lyst til å etablere et nettverk. Ja. Jeg var veldig, veldig heldig og fant liksom venner som aksepterte det forskjellige og vi var litt like på noe med det også. Men jeg kunne jo fortjent at jeg hadde endt i et miljø som var veldig annerledes enn meg. Og da jeg vet ikke helt hvordan jeg hadde reagert. Nei? At jeg kanskje hadde blitt litt sånn... Skal jeg dra på fest, eller skal jeg ikke gjøre det? Jeg pleier ikke å gjøre det, men fordi alle venner gjør det, skal jeg gå og gjøre det da, plutselig. Ok. Så må du ha den grooven her, og så skal vi gå til venstre siden først. Sånn ja, og så snur vi. Og så går det ned. Oi, det var vanskeligere enn jeg trodde. Det så lett ut når du gjorde det. Slipp ned i gulvet. Knærne bare ned i gulvet. Pow! Pow! Ned. Opp. Pow! Ned. Og der, ja. Jeg liker lydene dine. Føler du liksom nå at du er deg selv? 100% eller 110, som du sier her da? Ja, jeg vil jo tro at jeg er meg selv. Det er kanskje situasjonen der jeg merker at jeg ikke helt klarer å være meg selv. Når er det da? Det kan jo være når jeg blir litt sånn nervøs og skal møte litt nye folk, så blir man litt sånn annerledes. Du mener man har blitt trygg på folk, at man klarer å være seg selv. Har du liksom noen gode råd til de der ute som måtte sitte og se på, og som kanskje kjenner litt på det akkurat nå da? Hvordan tør du å være deg?
Jeg tror kanskje dansen faktisk. Jeg tror faktisk det hjelper meg ganske mye, fordi jeg får mye selvtillit gjennom dansen. Jeg får en mestringsfølelse. Det er absolutt ikke sånn at jeg klarer alt med en gang. Man må liksom øve på det. Men så får man liksom det til, og så tenker jeg den disiplinen jeg fikk gjennom dansen, det kunne jeg liksom ta med meg med på skolen. Ja. Og liksom tenke sånn, dette får jeg til hvis jeg øver. Og det trenger jo ikke nødvendigvis være dans, men... Ja, men det å liksom kanskje ha bare et sted, en eller annen måte å kunne uttrykke seg på, kanskje. Ja, og det er liksom at det gir deg noe, da. Jeg synes ikke jeg hadde helt teken, jeg. Nei, men det... Altså, man må jo ha litt mestringsfølelse, det får man ikke med en gang. Nei, men herregud, Lisa. Det har vært skikkelig koselig å ta en prat med deg. Høre litt om både filmen og bare litt sånn tanker generelt om livet. Du er skikkelig smart og veldig hyggelig. Takk. Ja, men det var gøy. Jeg har koset meg skikkelig. Ja, det går. Ja. Jeg skal komme på premieren og se. Og hvis dere... der ute har lyst til å vinne billetter til premieren, så kan dere bare egentlig følge infoen som jeg har slengt ned i infoboksen, men jeg kan også bare ta det raskt. Det er nemlig bare å gå inn på Battlefilmen på Instagram og følge dere. Og også bare gå inn på dette bildet her, som jeg viser dere nå. Som er inne på min Instagram-kanal. Og så under her så skriver du bare hvem du har lyst til å ha med deg på premieren. Det er alt du trenger å gjøre. Og hvis du ikke fikk med deg noe av dette nå, bare hva sa vi, hva var det jeg skulle gjøre? Bare trykk i infoboksen under her, så finner du alle linkene. Easy peasy lemon squeezy. Masse lykke til med alt videre fremover. Hvis du likte denne videoen her, så husk å gi den en tommel opp. Og har du ikke subscribet på kanalen min, så sett til helvete å gjøre. Det er det jeg pleier å si. Jeg pleier faktisk å si det. Ok, ha det bra! Sånn, dette helvete!